Aber wie hältst du von Starten? Also, so mal Start, ach gerade her. Ja. Ja. Mir geht voll hier. Komm mal höher, steht da gleich hoch. Før denne sykkelstituren da. Dette er jo fortsettelsen på en måte. Ja. Yeah.
denne beten på 150 meter på andre siden av veien nok. Så er det jo også en bete på en cirka 150-200 meter på andre siden av veien, så ikke har noen tilknytning til resten av nettet. Kom seg inn på det, sykkelstien for videoen sin del. Thank you.
ballstasjon nå, så... Kanskje vi skal ta den som trenger det mest. Eller kanskje vi skal ta den av de som trenger det mest. Ja. Vi trenger i hvert fall mest. Ja. Men du skulle føle deg dårlig slapp, så du har tappet av boken ikke her. Nei, da, jeg ser det litt an. Jeg får se litt an i kveld. Ja, det får du gjøre, men det er passivt å være, så du får slippe litt.